God morgen! Jeg står og følger med ut av vinduet mot jeg flytter meg. Det står en sånn svær bringbil rett utenfor her. Og da blir jo jeg selvfølgelig litt nysgjerrig. Man kan jo spørre seg selv om hvem han skal til. Han har en gedigen eske i hvert fall. Men jeg skal ta så lage meg noe frokost. Jeg tror hun som skulle ha pakka var uten å snakke med han duden. For at han gikk sammen med hun dama i hvert fall. Jeg tenkte jeg skulle lage meg eggerøre til frokost i dag. Og så skal jeg også dele opp en avokado og ha ved siden av. Avokado er kjekt. Når jeg og Guru skal leve som veganere om noen uker, så kommer det antageligvis til å gå mye av dem her, for å si det sånn. Men det gjør ikke noe, for vi elsker jo avokado, så det er jo ikke noe å klage over. Jeg må vaske opp stekepanna. Det var litt kjedelig. Da er frokosten skråstrekk lunsjen ferdig. Det ble litt sein frokost i dag, så det går vel egentlig mer som lunsj. Men jeg bare har tatt en avokado, litt eggerøre, og et halvt rundt stykke, og et glass med Innocent apelsinjuice, som er bare favoritt apelsinjuicen min. Jeg elsker det, det smaker så godt. Morgen alle sammen. Klokka er 3, jeg er nettopp ferdig på jobb. Jeg sitter nå utenfor Ertnes på Høyda, fordi jeg skulle hente noe ribbe som det jeg har bestilt til en fest han skal til helgen. De har ikke noe ribbe, de har ikke noe bestilling på han. Og så prøver jeg å ringe han, men han er jo på vei hjem fra jobb, så han sitter jo i bilen, så han kan ikke ta telefon, og de har nede på kanalen, så jeg kan kjøre ned dit, men jeg må vite hvor mye han skal ha. Det her blir bare kaos. Det er typisk, vet du, nå skal jeg gjøre noe for han, og så blir det bare tull. Men ok, så nå får jeg bare sitte her og håpe at han ender i kø, rett og slett, og at han har mulighet til å ringe meg opp igjen. For at, I don't know, jeg vet ikke hvor mye ribba han har tenkt. Nå er vi hos det og henter han og Guro, for nå er vi på vei inn til Oslo. Vi er litt tidlig ut da, men det er sånn skjer. Så skal vi på Team Escape. Vi fikk jo mail av dem i sted. Jeg vet ikke om du så det. Nei. Game Masteren, var det de kalte det, er da Charlotte, og hun snakker engelsk. Så de håper det ikke gjorde noe, men det gjør jo selvfølgelig ikke noe. Og det var helt greit at vi ville filme og ta bilder mens hun forklarer. Vi kan jo ikke filme noe der inne, for vi skal jo ikke røpe noe. Men dette kommer til å bli så gøy! Jeg gleder meg. Så til Oslo S. Til Oslo S. Ta gå veien til Oslo S med bil. Nå er vi ferdig på Team Escape. Det var skikkelig kult! Å, vi klarte det! Yes! Vi hadde ett minutt igjen! Altså, det er så merkelig fordi at du synes du har så god tid, sånn som når vi så på klokka, og det var en halvtime igjen, så var vi så veldig sånn, og herregud, det er jo god tid, og så plutselig så har du ikke noe tid i det hele tatt, og så blir du superstressa. Så vi hadde ett minutt igjen når vi klarte siste oppgaven, og det var så utrolig gøy. Ja, det var fantastisk morsomt. Så, dette her anbefales. Ja, og vi samarbeidet veldig bra. Ja, det var ikke noe sånn som føk litt rundt, bare litt på slutten. Ja, altså det var litt sånn kaos innimellom, men da bare sa vi liksom, ok, greit, nå samler vi oss, nå roer vi oss, og så begynner vi på nytt, og så bare fortsatte vi. Så det her var utrolig gøy. Ja, jeg har så lyst til å gjøre det, det er sånn der, ja, skal vi ta de fem andre rommene også da? Men vi får dra tilbake, vi må dra tilbake hit. Vi må dra tilbake hit, for det her var utrolig gøy. Guro har til og med vært drittøff i dag og kjørt i Oslo, for vi var der litt forsinket. Ja, vi hadde jo ikke akkurat noe valg. Nei, vi satt en time og et kvarter i kø. Så vi brukte veldig lang tid på å komme inn til Oslo. Men vi kom fram. Ja, vi kom fram og fant parkering, og nå kan det bli spennende å se om vi får parkeringsbot, men det får vi krysse fingrene på at ikke vi får. Da skal vi herte på den. Ja, men vi må filme litt av området som vi sitter i nå. Dette er resepsjonområdet, så vi må filme litt av det. For det første så er resepsjondisken lagd av bøker som er stablet opp på hverandre. Kine, dette kommer du til å sette pris på, vet du. Og så har du da Team Escape. Og kjempe, altså det synes vi ikke det hele tatt, for det er så mørkt her, men det er da utrolig fine sofaer, og du får kaffe og te hvis du vil ha det. Jeg tror det er kaffe og vann, Pian. Eller kaffe og vann, da. Men det her var moro. Skal vi se om jeg steller meg her, om jeg får vise dere resten av rommet? Nei, det var litt mørkt, men det får gå.
Så utrolig, utrolig gøy. Ja, ja, men altså, hvis du ryker på en regnefeil, liksom. Fy fader, så moro det var i dag. Oh my god. Altså, det er sånn helt seriøst. Jeg kunne bare gått rett inn i neste rom, jeg. Det er så utrolig gøy, og det var veldig gøy å være der sammen med mamma og det, og vi samarbeidet utrolig bra. Jeg er også ufattelig stolt av Guro i dag, for Guro, vi, som sagt, så ble vi stående i kø, fordi Nordbytunnelen var stengt, så vi ble stående i kø i en time og et kvarter, sto vi på en måte i selve køen, så vi brukte jo enda lengre tid på inn, men heldigvis så hadde Guro funnet ut det at vi skulle kjøre litt tidlig, for ellers hadde vi jo blitt enda mer forsinket, holdt jeg på å si, men hun fant da ut, jeg skal bare sjekke om jeg kan sette dere her, om dere ser meg da. Da slipper jeg å holde på dere. Hva snakker vi om? Jo, så vi ble ganske forsinket inn til Oslo, så vi, jeg sendte en mail og sa ifra liksom at ok, vi blir 5-10 minutter forsinket, liksom, sorry, men det gjorde ingenting. Men på grunn av vi var forsinket, så endte vi opp med at vi måtte kjøre til Wessels gate, og da må vi kjøre inn i Oslo. Og det liker jo ikke Guro i det hele tatt, men jeg er så ufattelig stolt av henne, fordi at hun klarte seg så utrolig bra. Jeg tror hun var ganske skjelven når vi kom fram, for hun liker det jo ikke. Men hun gjorde det. Det er liksom poenget mitt. Hun gjorde det, og det var så utrolig bra, og hun klarte seg så utrolig fint. Og en stolt søster her. Men jeg tror kanskje jeg sier natta nå. For det første så er jeg veldig, veldig trøtt. Og jeg må redigere den vloggen her. I går når jeg redigerte vloggen, jeg var så sykt trøtt. Og han brukte så lang tid på å lage seg. Jeg var sånn, ja, men bli ferdig da, jeg vil legge meg. Så jeg tenkte jeg skulle være litt tidligere ute med å redigere i dag. I morgen skal jeg og Guro ha YouTube-dag, så Guro kommer hit 10:00, så vi skal filme hele dagen. Så i morgen så får dere se Guro litt i vloggen også. Jeg vet at hun har jo dukket opp i dag også, men det har kanskje vært litt mye av meg de siste dagene. Men i morgen så skal hun være med, for i morgen så skal vi få filmet ganske mye, prøve å få filmet så mye som mulig. Jeg har også lyst til at vi skal filme hver vår sminkevideo som kan komme senere, for vi har nå på en måte lagt opp en plan da, for å kalle det det, og vi har lyst til å prøve å få til en sminkevideo i uka. Det er ikke alltid liksom det at vi sminker oss på kamera, men vi har lyst til å få til en beauty-relatert video i uka, da er det kanskje en bedre måte å si det på. Så da kan man jo aldri ha nok beauty-videoer. Men vi får se hva vi får til i morgen. Tusen takk for at dere så på i dag. Tusen takk for at dere ble med til Oslo. Igjen, vi filmet ikke, hvorfor dere ikke har sett så mye av dette Team Escape-greiene, er fordi at vi kan jo ikke filme der når jeg holder på inne i rommet. Det kommer til å komme et blogginnlegg om Team Escape, fordi at vi ble jo invitert dit, så vi har jo betalt noe for det i dag. Da i motbytte at vi skriver et blogginnlegg om det. Men dere vet hvor kult jeg og Guro synes sånne ting som det her er, for dere vet, hvis dere har følt vloggene siden vi var på roadtrippen, så vet dere at vi gjorde det her i Bergen også, bare at det var en annen type da. Så dere vet at jeg og Guro elsket det da, vi elsker det nå. Så hvis dere følger bloggen vår, så kommer det blogginnlegg om det mest sannsynlig vi gjør på uka. Tusen takk for at dere så på i dag, og så snakkes vi i morgen. Ha det! Dobbelt kysse!